Det er brannmann skal sette på, for det begynner å brinne. Oi! Ser du? Nå må vi slekke. Ja. Skal du høre på brannmannen og hjelpe ham? Nå må du hjelpe meg å slukke. Ja. Ja. Du holder helt fremme på slangen. Den har meg der, ja. Og så sikter du, og så når du er klar så trykker du ned den øverste. Skal pappa trykke. Så må du sikte der. Så sikter du ned mot bunnen av flammen. Og kom igjen. Og trykker. Takk ned. Der, ja. Bra jobba. Kjempebra, Robin. Ingen problem. Da fikk du det. Det var kjempebra. Odin, high five. Just det. Jeg ser ut til siste. Ja.